Ja, Herre, jeg ber. Jeg roper til deg fra min nød. Om du vil sende din Hellige Ånd, som kan opplyse mine blinde øyne så jeg kan se, og mitt kolde hjerte så jeg kunne leve, og bringe fram det du vil at jeg skal gi. Jeg ber for meg, og jeg ber for de som skal høre, om du vil åpne våre hjerter til å ta imot ditt ord. Om du vil forbarme deg over oss som det alt er bedt deg om. For du ser, Herre, at det er dyrtid i landet når det gjelder ditt ord. Så gi da oss lys til å se. Og gi oss vilje til å holde fast på ditt ord, og ikke fornekte ditt navn, selv om flertallet, Herre, er imot oss. Herre, forbarm deg over oss av nåde. Amen. Jeg har tenkt å prøve å si noe om Herrens ord. Og da skal jeg lese noen få vers fra Åpenbaringsboken, kapittel 3, og fra vers 10. Det er menigheten i Philadelphia som hører disse ord fra Herren, og de lyder sånn. Fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet, vil jeg fri deg ut fra den prøvelsens time som skal komme over hele verden for å prøve dem som bor på jorden. Jeg kommer snart. Hold fast på det du har for at ingen skal ta din krone. Den som seirer, ham vil jeg gjøre til en støtte i min Guds tempel, og han skal aldri mer gå ut derfra. Og jeg vil skrive på ham min Guds navn, og navnet på min Guds stad, det nye Jerusalem, som kommer ned fra himmelen, fra min Gud, og mitt eget navn, det nye. Den som har øre, han høre hva ånden sier til menigheten. De versene jeg leste nå inneholder flere elementer som er viktige for troens folk å merke seg. Jeg vil prøve med den nåde Gud måtte gi å si litt om å ta vare på Herrens ord, slik at vi kan bli bevart fra den prøvelsens tid som skal komme over hele verden. Det får være tema i kveld. Men så leste vi også om det nye Jerusalem som skal komme ned fra himmelen, som er beredt for hvem? For bruden, for Guds folk, som har stått i troens strid og tatt vare på Guds ord og vært tro inntil enden. For dem er det nye Jerusalem som en gang skal komme ned fra himmelen når alt dette timelige, alt dette som vi ser med våre øyne og kan gå på med våre ben eller kjenne på med våre hender, har falt i grus og er borte, så venter det noe for Guds folk som er så mye, mye større. Men det får vi la ligge til i morgen. Og så får vi se litt på å ta vare på Herrens ord. Da tenker jeg på hva Gud sier i 5. Mosebok, kapittel 6. Fra vers 6 til 9.
5. Mosebok 6:6-9. Disse ord som jeg byder deg i dag, skal du gjemme i ditt hjerte, og du skal innprente dem i dine barn. Du skal tale om dem når du sitter i ditt hus, når du går på veien, når du legger deg, og når du står opp. Du skal binde dem som et tegn på din hånd. De skal være som en minneseddel på din panne. Og du skal skrive dem på dørstolpen i ditt hus og på dine porter. Det er Guds vilje til oss. Og det er den viktigste gjerning vi har. En kan tro at det er en viktig gjerning å være en som preker offentlig om Guds råd til frelse. Men allikevel, der Guds vilje først og fremst gjelder, det er i det kall en er satt fra generasjon til generasjon å overlevere Herrens ord med troskap, slik det lyder, uten å trekke noe fra eller legge noe til. Og det har Gud selv lovet å velsigne. Og så er det en ting som er viktig å understreke. Det er at hele skriften, den er inspirert, står det vel i den svenske bibelen, av Gud selv. Hvert ord, hvert vers, hver eneste historie i bibelen er skrevet, ikke et ord for mye og ikke et ord for lite. Alt er et budskap til oss, og som skal være en lykt for vår fot og et lys på vår sti på vandringen gjennom verdens land. Og det er dette vi blir oppmuntret til, og jeg sier med vilje oppmuntret, ikke truet til, men oppmuntret til. For Guds ord, hva er det? Det er, som Jesus selv sier, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. For et troens menneske så er Guds ord en livsnødvendighet i det daglige liv. Det er det som skal oppholde livet. Vi kan leve et tomt liv her i verden, men et liv som gir inngang, og som Markus nevnte, uten en stengt dør, når det nye Jerusalem kommer ned fra himmelen, det må være et liv, et daglig liv i denne verden, som en gang skal byttes om. For her er det en trengselsbane, her er det et korsets evangelium som gjelder, men en gang så er det herlighet og glede i himmelen. Det står helt i slutten av åpenbaringsboken, som vi leste fra i kapittel 22 og helt på slutten. Og dersom noen tar noe bort fra ordene i denne profetiske bok, da skal Gud ta bort hans del fra livets tre og fra den hellige stad som er skrevet om i denne bok. Hele skriften, alt Guds ord. Og da må jeg si jeg har nød, dyp nød, over dagens situasjon. For jeg har uro for at selve evangeliet i vår tid byttes om med en dårlig etterligning. Vi hører så ofte at Gud har skapt deg akkurat som han vil ha deg. Det er bare å komme. Du er verdifull. Dette er et evangelium som er som et plaster for et betent sår. Det ender ille.
Det ender med en stengt dør. For Bibelen forkynner at vi fra fødselen av preget av syndens konsekvenser, selvlivet, egenkjærligheten, opprøret mot Gud og ondt begjær. Hvis ikke det erkjennes, og hvis ikke evangeliet blir et sant evangelie, nåden alene, da settes det plaster over noe som skjules for mennesket. Og da, det underlig å høre åpningen på møtet i dag, om den stengte og den åpne dør, ut fra det som var mitt forehavn om å snakke om. De vil møte en stengt dør. Jeg kjenner dere ikke. Og det skal vi også ha for oss i morgen, hvor vi skal prøve å si litt om de som har sine navner innskrevet i livets bok. Men hva er da det sammentagende og sanne Guds ord som vi må ta vare på og holde fast ved? Det er sannheten at vi i Guds ord møter den tre ganger hellige Gud, som vi skal si litt om. Og derfor så er Bibelens hovedbudskap alltid kall til omvendelse, en ny fødsel og et nytt liv. For uten det så er alt spilt. For uten det så kan vi være religiøse. Vi kan gå på møter. Vi kan snakke om Guds ord. Men hvis ikke, som det står i Lukas 7,29, hvis ikke jeg gir Gud rett, når Gud setter søkelyset inn på meg, hvem er du? Adam, hvor er du? Da avviker vi fra Bibelens sannhet. Den kristne forkynnelse må alltid aktualiseres mot dagens virkelighet. Og jeg tror ikke situasjonen i Sverige er så mye annerledes i enn situasjonen der jeg bor i Norge. Det prekes for en stor del fred, fred og ingen fare. I tredje Mosebok, kapittel 26, skal jeg slå opp, for der sier Gud selv noen viktige ord. Tredje Mosebok 26 og vers 13. Men dersom dere ikke lyder meg og ikke holder alle disse bud, dersom dere forakter mine forskrifter, og dersom dere forkaster mine lover, så dere ikke holder alle mine bud, men bryter min pakt, da vil også jeg gjøre slik mot dere. Jeg vil hjemsøke dere med redsler, med sott som tærer og feber som brenner, så deres øyne slokner og sjelen vansmekter. Til ingen nytte skal dere så deres utsed, deres fiender skal ete den. Jeg vil sette mitt åsyn mot dere, og deres fiender skal slå dere.
De som hater dere skal herske over dere, og dere skal flykte, selv om ingen forfølger dere. Kjære venn, vet du at Gud, hans ord er absolutt? Gud, den tre ganger hellige Gud, er ikke en ulldott som en kan krøste og forandre akkurat som en vil. I dag hører vi ofte, min Gud er ikke slik. Han er en kjærlig Gud. Han er en god Gud. Men hvordan er Bibelens Gud? Jeg nevnte at det blir lagt plaster på et hvert sår. Det ropes fred, fred og ingen fare. Og så er spørsmålet, er det noe nytt? Fjerde Mosebok, 16. Fjerde Mosebok 16, og vers 2 og 3. Det hadde vært opprør mot Moses, for Moses var for streng for Israels folke. Han refset dem. Og så leser vi, de sto fram for Moses og sammen med dem, 250 menn av Israels barn, høvdinger i menigheten, utvalgte ledere, aktede menn. De flokket seg sammen mot Moses og Aaron og sa til dem, nå får det være nok. Hele menigheten er hellig, alle sammen, og Herren er midt iblant dem. Hvorfor skal da dere opphøye dere over Herrens menighet? Syns vi hører det i dag? Hele menigheten er hellig. Du, forkynner, har ikke noe med å dømme folk og preke strengt om Guds bud og hans vilje. For alle kommer da til himmelen. Gud er jo god. Han er en kjærlig Gud. Hvordan gikk det? Hvordan gikk det? Vi kan hoppe litt til vers 31. Med det samme han hadde talt disse ord, revnet jorden under dem. Jorden åpnet sitt gap og slukte dem og deres boliger og alt det folk som tilhørte Kora og alt det de eide. De for levende ned i dødsriket med alle sine. Jorden skjulte dem, og de omkom og ble utryddet av menigheten. Og så står det i vers 35, og det for ild ut fra Herren og fortærte de 250 menn som hadde båret fram røkelsen. Ser vi at den tre ganger hellige Gud, det han sier, det er absolutt. Det er ingen tomme trusler. Det er ingen tomme ord. Men da vil jeg skyte inn, det er heller ingen tomme løfter. Og det er for troens folk det viktige. Hele menigheten er hellig. Tenk litt over det. Om det ikke er slik en hører i dag. Alle. Om de går i kirken en gang i året på julaften kanskje, så er de da troende. De kommer til himmelen. Tomme løfter av menneskers munn, for Gud sier noe annet. Så kan vi gå igjen til fjerde Mosebok. Og så kan vi se at Gud,
Det snakkes om småsynder, det liksom bare å knipse av, og det ikke noe å snakke om, det ikke noe å bekymre seg om I dag. 4. Mosebok, kapittel 15, og vers 32-36. Mens Israels barn var I ørkenen, traff de på en mann som sanket ved på sabbatsdagen. De traff på ham da han sanket ved og førte ham fram for Moses og Aaron og for hele menigheten. Og de satt ham fast, for det var ikke gitt dem noe bud om hva han skulle gjøre med ham. Da sa Herren til Moses, «Mannen skal dø. Hele menigheten skal steine ham utenfor leiren.» Så førte hele menigheten ham utenfor leiren og steinet ham, så han døde, slik som Herren hadde befalt Moses. Slik kan vi ta eksempel for eksempel. Vi kan ta Akan og nevne ham. Dere har lest historien alle sammen. Når de skulle innta Jeriko, og Gud hadde sagt at hele Jeriko, alt sammen, skulle slås med bann. De skulle ikke ta noe av det bannlyste gods. Og så synes Akan det var så fristende. Det var noe sølv, og det var noe gull, og det var et par festkledninger. Det gjorde da ingenting om han tok med seg det. Så vet vi hvordan Herrens vrede ble opptent, ikke bare på Akan, men på hele Israel, fordi det hadde kommet bannlyst gods inn I leiren. Så de tapte mot Ai, som skulle være enkel å innta. Og mange av Israels barn døde. Og så vet vi, Gud befalte at de skulle mønstre hele Israel, stamme for stamme og slekt for slekt og hus for hus, og til slutt sto Akan igjen. Og han døde. Guds ord ubetinget sannhet, uansett hva det bløtaktige mennesket mener. Herren en fortærende ild over all synd. Og hvem jeg? En synder. Som jeg begynte med, syndens følger, mitt egosentriske liv. Jeg søker velstand og gode dager. Mitt verslige sinn som ser på alt det verden tilbyr, som forlokken og godt. Og den gamle Adam som har fiendskap mot Gud. Og hvor vil du hen med alt det mørke du sier nå, kan du si? Jeg vil prøve å avdekke for dere at dagens tale om en kjærlig og snill Gud som ser gjennom fingrene med synd, det skjuler ofte det dype alvor av frafall fra Gud og hans ord. At dette alltid oppvekker Guds vrede. Redningen for oss, og det den som viktig, redningen for oss at vi tar imot og lar oss tukte av Gud, slik at det vekker et sant rop om nåde, om syndenes forlatelse, om å få et nytt hjerte og et nytt sinn. Som David sa, Gud, skap I meg et rent hjerte og forny en stadig ånd inni meg. For det hjertet jeg har, det Gud fientlig. Og den ånd jeg har, den selvsentrert. Det må skapes noe nytt.
Gud må gjøre et under. Da blir nåden i Jesus et sant evangelium. I motsetning til det jeg begynte med. Et evangelium som en falsk trøst for ubotferdige syndere. Det saken. Og når det gjelder Guds ord, så har jeg tatt en liten kopi her av en bok av den kjente norske teologen Wisløff. Og det han sier, det han sier at Gud, det han har befalt, det skal ikke bare læres, så det ligger der som en død kunnskap. For Gud sier, lær dem å holde alt det av befalt dere. Alt han har sagt forplikter oss. Vi kan ikke plukke ut noe. Han har ikke gitt oss lov til å skalte og valte med dette som vi finner for godt. Det som ord fra Herren binder oss. Vi ikke herrer over ordet, men ordet herrer over oss. Det lydigheten mot dette ord, som for Jesu kirke, det avgjørende. Og det en lydighet som viser seg i handling, hva så en andre mener og sier. Og så blir spørsmålet til deg og til meg, hvordan lyder vi denne Herrens befaling? Holder vi over alt Guds ord som en sannhet? Og så hadde jeg tenkt, for ikke å bruke mine ord, og ikke bare svartmale dagens situasjon, så vil jeg bruke noen ord fra Herrens eget ord, som beskriver en virkelighet rundt dette å ta vare på Herrens ord. I 2. Krønikebok, kapittel 2, og vers 17, så leser vi om en som blir konge. Der står det, 2. Krønikebok, kapittel 17, og vers 1. Hans sønn Josafat ble konge etter ham. Han søkte å styrke sin stilling mot Israel. Han la krigsfolk i alle Judas befestede byer, og han satte også vaktposter i Juda og de byene hans far Asa hadde hatt. Og så kommer det. Herren var med Josafat fordi han vandret på de veier hans far David hadde fulgt i sin første tid. Han vandret på Herrens veier, og han levde med Guds velsignelse. Gud var med ham. Men og atter men. 2. Krønikebok. Kapittel 18. Da har det begynt å skje noe. Josafat vant stor rikdom og ære. Og hør nå. Han inngikk ekteskapsforbud med Akab. Hvem var Akab? Vi vet at Akab var en av de mest ugudelige og grusomme konger som var beskrevet i Bibelen. Josafat, som begynte så godt, og som Gud var med, hva hadde Josafat glemt?
Vad hade Josafat glömt? Dere sier vel saltaren, altså salmen som vi sier i Norge. Salmenes bok, eller saltaren, kapittel 1. Hør nå. Salig den mann som ikke vandrer i ugudelige folks råd, og ikke står på synderes vei, og ikke sitter i spotteres sete, men har sin lyst i Herrens lov og grunner på hans lov dag og natt. En som ikke blander seg med ugudelige folk, ikke sitter i spotteres sete. Nå skal vi se at denne Josafat, han lever meget farlig når det gjelder sitt trosforhold og sin trofasthet mot Herrens ord. Det jeg nå leste fra Salteren, det kjente Josafat, for salmenes bok, de ble brukt i jødenes samlinger lenge, lenge før Jesu tid. Det var det de hadde, og det var det de brukte. Salig den mann som ikke vandrer på ugudeliges vei og ikke sitter i spotteres sete. Tilbake til 2. Krønike, bok 18. Noen år senere dro han, altså Josafat, ned til Akab i Samaria. Akab lot slakte småfe og storfe i mengder for ham og de folk som han hadde med seg, og han egget ham til å dra opp mot Ramot i Gilead. Akab, Israels konge, sa til Josafat, Judas konge, «Vil du dra med meg til Ramot i Gilead?» Og så svarte han, «Som du så jeg, som ditt folk så mitt folk, vi vil være med deg i krigen.» «Som du så jeg, den som ikke vandrer sammen med ugudelige, og ikke sitter i spotteres sete.» Og så vet vi av historien at Josafat, eller rettere sagt Akab, han ville ha en bekreftelse på at han skulle gå i krigen. Og så fikk han 400 profeter til å spå. Om han skulle gå i krigen eller ikke. Og så leser jeg vers 9. Imens satt Israels konge og Josafat, Judas konge, i kongelig skrud, hver på sin trone, på en treskeplass ved inngangen til Samarias port, og alle profetene sto foran dem og sa fram sine spådommer. Og Sidkia, Kenanas sønn, laget seg horn av jern og sa, «Så sier Herren, med disse skal du stange syrerne til du får gjort ende på dem.» Og alle profetene spådde likedan og sa, «Dra opp mot Ramot i Gilead, så skal du ha lykken med deg, og Herren skal gi byen i kongens hånd.» Alle 400 profeter sto med en munn og sa at Herren er med deg. Men så hadde Josafat enda en liten snev av Guds frykt i sitt hjerte. Så han sa, finnes det ikke noen andre å spørre? Og jo, sa Akab, det er en, men han fordrar jeg ikke. For han spår alltid ondt mot meg. Han heter Mika. Men så ble det slik at han skulle hentes. Mika, han skulle hentes og spå. Og da kommer det noen ord som er til deg og meg. Vi som blir satt på troens prøve i dag, om 400 profeter
sier at med en slik tro som jeg har beskrevet tidligere I dag, vi I stand til å gå I krig mot denne verden og få bevart vår sjel inn til himlen. Så står det I vers 13, 2. Krønikebok 18 og vers 13, Mika svarte, «Så sant Herren lever, det som min Gud sier, det vil jeg tale.» Kunne de ordene etse seg inn på vårt hjerte, at når vår tro blir satt på prøve, så det ikke om det 400 imot oss, eller om det 400 med oss, eller om vi står alene. Det Herrens ord sier, det vil jeg tale. Og så kan vi spørre, hvilken lønn, kjære sjel, får du I verden av å stå fast på din post på denne måten? Fortsettelse I 2. Krønikebok, kapittel 18, og vers 25 og 26. Da sa Israels konge, altså Akab, ta Mika og før ham tilbake til byens høvedsmann Amon og til kongesønnen Joas og si, så sier kongen, sett ham I fangehuset og la ham leve på knapp tildeling av vann og brød, til jeg kommer uskadd hjem. Hofmode kjenner ingen grenser. Akab sa, til jeg kommer uskadd hjem. Men det ikke Akab da visste, det var at han hadde fortørnet den tre ganger hellige Gud, og da gjenstår det noe. I vers 33. Men en mann spente buen og skjøt på måfå, og han traff Israels konge mellom brystskjørte og brynjen. Da sa han til vognstyren, «Venn om og før meg ut av hæren, jeg såret.» Men striden ble stadig hårdere denne dagen, og Israels konge holdt seg oppreist I vognen mot syrerne helt til om kvelden. Men på den tid solen gikk ned, døde han. Hvem styrte den pilen som ble skutt på Mofo og som traff Akab I det lille mellomrommet mellom brynjeskjørtet som henger her og brystskjoldet? Det var Gud. Igjen den tre ganger hellige Gud som har sagt at han en hevner over all synd og ugudlighet. Mennesket kan I hofmod spotte Gud og tro at for det om en har 400 med seg og I overtall, så skal jeg komme trygt hjem, og så kan han, stakkaren, som våget å si at dette ville ende ille, han kan sitte I fengsel, så skal jeg se hva jeg vil gjøre. Mennesker som støv, og Gud, han den, som styrer historiens gang og som setter grenser for menneskets ondskap og som hevner
over alle ting. Og så var det Josafatta. Så står det i kapittel 20, vers 3. Da ble Josafat redd. Han vendte seg i bønn til Herren og lyste ut en fast over hele Juda. Da ble Josafat redd. Nå så han hvem som styrte. Han så med egne øyne hvem som hadde makten. Om det var de 400 falske profeter som sa gå, og Gud vil være med deg, eller om det var denne stakkaren som nå satt i fengsel, Mika, og som hadde talt ord fra Herren. Det ligger i det at det troende menneske, og det ser vi i den teksten som er til nå førstkommende søndag, altså i overmorgen. Thomas sa, uten at jeg får se og kjenne og så videre, så vil jeg ikke tro. Det skrøpelige, elendige menneske, det feiler nok ofte på troens vei, men det er som jeg begynte med. Det lar seg tukte av Gud. Det ser Guds finger som styrer ned til minste detalj og i alle ting. Og så lar et Guds barn seg føre tilbake igjen i bønn og bot og omvendelse. Og det er Bibelens budskap. Tenk på den gamle kirkebønnen som lyder sånn. Jeg har krenket deg i tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. Det er beskrivelsen av også det troende mennesket, for den gamle Adam er vi ikke kvitt. Men det er så viktig, kjære venner, det er så viktig at vi holder fast ved det sammentagende Guds ord. Jesus Kristus må bli ikke en 50% hjelp for det ikke jeg strekker til. Ikke en 90% hjelp fordi at jeg kan gjøre litt. Men han er mitt eneste håp til frelse. Jeg må stadig tilbake dit, til at evangeliet er et nådebudskap. Men så er det også slik, og det skal vi prøve å være innom i morgen, at Jesus sier at den som blir i ham, han bærer frukt. For hvis grenen er innpodet i treet, så får det kraft fra treet, og det bærer frukt, ikke av seg selv, men på grunn av den kraften som strømmer ut fra treet. Så måtte, for å oppsummere kort, måtte vi holde fast ved det som vi leste. Hold fast på det du har, at ingen skal ta din krone. Må vi holde fast på det at vi, i og av oss selv, så er vi fortapte syndere som ikke har noen, og jeg understreker, ikke har noen evne i oss selv til å behage Gud. Men loven kom, som er Guds sanne ord og krav til oss. Hvorfor?
for å gi oss en lukket munn og gi oss et beklemt hjerte som roper Gud, vær meg synder nådig. Men så også et budskap som et sant evangelie, som vi sier i utdelingen av nattverden, så tilsies da Guds ord, alle angrivende, botferdige og troende sjele, syndenes nådige forlatelse i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Det et raskt tversnitt av den kristne lære. Så må vi være tro mot den. Så må vi si og ta lærdom av det som jeg har nevnt i kveld. Om overmakten kolossal. Om det 400 som forkynner et annet evangelium, en annen lære, en lettere vei, som utvider det som Jesus kaller den trange port, og gjør om den trange og smale vei til livet til en autobane med 4 kjørefelt, hvor du kan velge det som passer deg best. Så kjære venn, hold fast ved det du har, at ingen skal ta din krone. Jeg vil ta med et lite vers til slutt. Salme 119 og vers 50. Det min trøst i min elendighet, at ditt ord har holdt meg i livet. Da slutter jeg omtrent der jeg begynte. Jesus som sa, menneske lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Så har vi gått en runde, og så slutter vi her. Ditt ord har holdt meg i livet. Og vær sikker på det, kjære sjel. Det Gud har sagt, jeg sa han var absolutt når det gjaldt sine ord, når de var strenge og satte krav. Men han også absolutt, som jeg sa, når han har gitt sine løfter. Og den som holder seg til ordet, den vil han lede og føre helt til, som jeg sa i stad, det nye Jerusalem skal komme ned, ned fra himmelen. Til hvem? Til bruden, til menigheten, til den lille flokk som har holdt fast ved Guds ord og stått i alle troens kamper og strider gjennom livet, kan glad løfte sitt hode, for da stunder forløsningen til. Lykke til, kjære venn, videre på denne korsets vei som fører til en så salig ende. Ja, kjære Herre, jeg ber så enkelt, bevar oss i ditt ord, til vi skal lukke våre øyne i døden. Amen.